Okay, back to game. Og der går sola ned, sånn som den skal når en ny episode begynner. Skal vi se, seng har vi. Og da må vi sove. Her står den lille fiskestuen ferdig, og det eneste som litt rart med den, det vil si det sikkert mye som rart med den, men noe så her fiskene, og her fiskestanger, og der dark oak planks. Så da kan jeg gå opp og gjøre ferdig det som rart, det som mest rart med denne her. Sånn, for det mannlige hjørnet. Hvor ble den av den? Der. Det skal være ordentlig golv her. Fiskestuer skal også ha golv. Fiskere ikke barbarer. De vil ha skikkelige golv, skal vi se. Sånn. Så det vanskelig å komme opp der, men dette jo på landet, og allting vanskelig på landet, så det gjør ingenting. Men vi må få til en slags kommunikasjon imellom den fattige bonden og den fattige fiskeren, skal man få til noe. Her må det være en slags form for vei. Ikke bak her, og ikke bak her, bak her. Ok. En liten gangsti som man kan ri på hvis man bare har vært hest, og det har man ikke. Skal vi se. Da gjør vi sånn. Rett og slett sånn. Det kan være dobbel. Det må være dobbel. Det veier som ikke doble, de teller ikke. Skal vi se. Sånn, ned gjennom her, og bort gjennom der, og langs med husveggen litt spesielt, sånn. Her skal det komme en liten vei. Så det bare spørsmål om ikke det også må komme en liten bro der nede hvor vannet. Har med spruce, har med, ja. Sprucewood har med, men vi har ikke nok til å ha en liten bro. Så skal vi ha en liten bro. Ja, vi skal ha en liten bro. Liten bro coming up. Men det blir ikke så lett med liten bro, for da måtte jeg hatt spruce. Nei, jeg må lage, det må jeg lage. Jeg må lage trapper av oak. Dette Eikeland. Velkommen til Eikeland. Skal vi se. Bra. Kan vi lage liten? Kan vi lage liten bro? Her, for eksempel. Sånn. Dette man må ha en høyde til, sant? Another one bites the dust. Ja, det var ikke helt det samme, men ok. Nei, det var også feil. Hvor øksa hen? Der. Bort med spaden. Og så skal vi ta eksen. Og så heier vi begge deler ned i et forsøk på å være effektive. Sånn, se deg foran. Sånn. Og sånn. To opp. Og så rett frem. Dette skal bli en liten bro. Så skal vi hogge vekk det som vi ikke trenger etterpå, kan vi se. Sånn.
so Sun. Okay. Sånn. Han burde jo egentlig hatt gjerde da, hvis det skulle være en bro til å ta på alvor. Men det trenger jo ikke være. Det kan rett og slett bare være en liten rar bro under en, over et lite stykke land. Og da trenger vi spade igjen. En bro til. Har vi nok? Ja, vi har nok til det. Vi lager en bro til. Dette er Broland. Vi ser opp. Sånne må vi ha. Hakket trenger vi ikke. Sånn, og to opp her også. Helt likt. Sånn. Det blir faktisk ganske litt, grann, i hvert fall litt grann koselig. Det eneste som er det mangler gjerder på dem, og da må jeg lage dem dobbelt så brede. Og da blir det noen gigantiske broer bare for at de skal få ha gjerde. Det er ikke sikkert vi gidder. Og her, eisann. Jeg hørte. Ups. Skal vi se. Men her er det ned 1, 2. Ok. Vi gjør sånn. Den zombien, den er nede i den hula som er under huset, og som jeg allerede har vært og sett på. Og den er for så vidt ikke noen veldig stor fare for hverken mennesker, dyr eller planter. Så vi trenger ikke å gjøre noe særlig med den. Her kan vi komme og sove oss i. Og den må vekk, for det er en fakkel, og så skal vi lage mer vei. Og det var en katt. Men her er det ikke så lett å lage vei, for her er det en bråte med, skal vi se, en bråte med sand. Og det også er en bråte med sand. Vi trenger ikke en bråte med sand her, vi trenger en bråte med jord for å komme bort til det huset. For den veien må gå her, skal vi se. Yes, jeg vet det. Jeg vet hvor den veien må gå. Sånn. Her, og så blir han bra etter hvert. Sånn. Så må vi faktisk ha, da må vi ha en trapp. Men den er sånn liten. Sånn, se. Skal vi se om det går an å lage. Der! Da har vi faktisk gjort både den ene tingen og den andre tingen, og da skal vi se hvordan dette tar seg ut. Her også må det være en liten trapp. Dette er Eikeland, så her får det lov å være eiketrapper. Og så litt sånn, vi må ha noen fakler.
Og for at vi skal sette opp noen fakler, så må vi ha noen fakler. Sånn. Sånn. Fakkel der, og fakkel der, og fakkel der, og fakkel der, og det er i ferd med å bli lyst nok her ute hos den fattige fisker. Skal vi se. Vi må gjøre noe med disse her, det skal vi gjøre neste gang, skal vi gå ned og gjøre noe alvorlig med. Med de zombiene som bor under det huset. For folk kom ikke til å få til å sove der, fordi at det er monsters nearby. Og dessuten er det ekkelt å høre på. Sånn. Nå har jeg blitt ganske lyst. Og nå skal vi se om hvordan det tar seg ut på avstand dette. For det er liksom det som er hele poenget, at det skal ta seg litt ut på avstand. Ja, ja. Sånn er det fint å se på de på avstand. Så da kan vi ikke lage lengre episode denne gangen. Så vil jeg si ha det, og snart tilbake. Ha det godt.